Hei. Hei, velkommen til Hayoken blogg video nummer 35. Håper det er en fin dag. Det er snerkebåten. Snerkebåten igjen. Yeah! Ja, vi må ta oss en tur med store snerkebåten også. Den danske snerkebåten. Det er jo sikkert, for det er smart, du. Det er ikke jeg, men det er du. Jeg vet. Ja, alle spesielt interesserte er smarte. Filmer du beina mine? Nei. Og det er litt av det samme svære greiene med det abstrakte språket og så videre. Var det en veps? I hvert fall veps. Det henger meg. Veps. Ja, faen, det var bare... Det er dritt. Ja, jeg vet det. Den er ikke dritt. Ting. Absurde ting. Kommer denne flodbølga etter den andre? Det synes jeg er litt skummelt, da. Ja. Nå stemmer. Takk. Og Pokémon. Hei, Pokémon. Hva er det for noe? Det er gratis inngang til Finland. Finland? Mm. Nei, jeg skal bruke det til Dagsrevyen. Dagsrevyen, da. Han jobber i Dagsrevyen, skjønner du. Ja. Jeg håper det rekker snerkebåten. Ja, ta snerkebåten til Finland, da. Her kan man jo se. Sommerøya 2016, kunstkatalogen, eller hva en skal kalle det. Her er meg. På Sommerøya-festival, ja. Her har vi jo Ola Valo. Hallo. Hallo, si hei. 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 Sine kunster. Mye som represent. Har noe... Han har gjort noe. Relativt tidlig. Kanskje jeg har sagt. Kanskje jeg skal bare drite, bare klippe det bort. Kose oss med en traktor imens. Da, Hakan. Hvor er styrer? Det er styrer. Togstasjon. Da var vi i Gjøvik. Her er det smaksprøver i alle varianter. Kjøpt kammer. Legg deg på skinnene med evne verk på øra. Finner ikke nøkkelen min og hevner meg på døra. Skal jeg filme nå? Nei. Grandiosa. Vi tar den opp nå. Satt limpistolen på lading. Da kanskje spiller PlayStation 4, da. Kunstner, Kenneth Holt. Ja, Olav, skal vi gå ut en tur? Da stikker vi på bilen.
Sånn, da går vi. Du kommer til å se for rar ut. Det er meningen. Er det akkurat som å ta for sampo? Ja. Halloen. Halloen. Extreme makeover. Skal opp med litt taco til dem. Sorry, one more thing, Mr. Soundguy. Can you remove? Gris no fin. Gris med tissning. Her er fullt av åndsene skrik. Hopper på, blir skutt i bakhug i en blomsterbutikk. Så søtt da, gitt. Jo, jeg er dust i hjernen min. Jeg får sju på en terning. Vasker opp mens jeg gir meg selv en fit job. Multitasking. Jeg rakker ned på meg selv. Det må jeg slutte med. Suttrette, superdystet, du må slutte å utsette. Jeg brengte sannheten og fant noen lærepenger. Den nye boksen min er allerede full av sædflekker. Statisk, apatisk og patetisk, så klart ikke bedre. Men dra på ferie, men min mentale hygiene, så klarer jeg ikke mer. Hvorfor få min demens subjektive opplevelse? Jeg har ikke noe mer å supplere. Asjoke,